Karl den Store Sær er oppe i høyfjellene. Grev Roland var en hærfører i Karl den Store Sær. Han har en lur, kalt Olifanten, som han skal blåse i hvis han trenger hjelp og forsterkninger fra Karl den Store. Roland og mennene hans blir utsatt for et bakholdsangrep. Grev Roland ser at mange menn har falt og snakker til den modige Oliver. Min kjære kamerat, vi er i en vanskelig situasjon. Mange menn i Karl den Stores hær har mistet livet. Vi må sørge for at det blir i Frankrike som ligger øde igjen på slagmarken. Karl den Store, hvor er du? Hvorfor er du så langt unna? Fortell meg nå, Oliver, du som er til å stole på. Hvordan skal vi beskytte våre landsmenn? Nå er jeg målløs. Jeg vil heller dø enn å bli kalt svekling. Jeg blåser i luren, så Karl hører oss oppi de høye fjellene. Det hadde vært en veldig stor skam. Alle dine etterfølgere vil få del av den skammen, og hele livet vil de bære på seg skammen. Jeg ba deg blåse, jeg fikk nei til svar. Om du nå spør meg, får du ikke ja. Å blåse nå er et verk av en motløs mann. Men jeg ser blod fosse ut av din arm. Ja, jeg slåss hardt. Hør hvordan striden lyder. Men Karl vil komme når lyden er borte. Urettferdig var det, Roland. For da jeg ba deg, overhørte du mine bønner. Hvis kongen var her, hadde hedningene trukket seg tilbake. Men de som er døde kan man bare rose. Men dette skjegg skal jeg komme hjem. Og Aud, min snille søster, vær oppmerksom, for du aldri sover med igjen. Hvorfor blir du sint? Du førte oss i vanskeligheter, for mot er én ting, men uvitenhet en annen. Og det å være varsom er mer verdt enn galskap. Ditt lette sinn har drept mange franskmenn, og aldri mer kan vi gjøre noe godt for kongen. Hadde du hørt på meg, ville han ha fortet seg hit, slaget hadde vært vunnet, Heningherren jaget, kong Marsile drept eller fanget. Ditt store mot, Roland, skal jeg gjengjelde. Du stupte her, og landet må skamme seg. Vårt gode vennskap er ikke mer. En annen soldat hører krangelen. Han rir mot dem og ber dem ta til vettet. Han ber dem holde fred, for det er ikke noe hjelp i å bruke ordene, for Karl har dratt opp i de franske fjellene. Men det er kanskje best å blåse allikevel, sier han. Roland tar olifanten til munnen og blåser av all sin makt. Karl den Store hører lyren høyt opp i fjellene, og kongen sier til Gane den svikefulle. Nå er det ikke lenger fred. Kom dette fra noen andre, hadde jeg kalt det løgn. Det er Rolandsluren. Han blåser aldri om det ikke er strid. Det er ikke strid. Du, konge, er en gammel gråret mann, men når du snakker slik, ligner du et barn. Du vet at Roland er en sølvgod kar, rart at Gud vil tåle han. Han vant Nopels by mot din vilje, hedningene rømte fra byen og gikk i krig mot den gode jarl. Han hogg dem ned med skarpe Dyrendal og skylte blodet av den røde klinge, så ingen tegn etter krig var å finne. En hard blås fra den lange dag, når morer, han seg sikkert i lystig lag. Mot han tør ingen gå i kamp. Ri nordover. Hvorfor skal du hvile? Ennå er vi langt fra det store riket. Grev Roland blåser nå i hornet, så blodet renner fra munnen og begge tingningene sprenger. Han blåser så hardt at lyden bærer opp til kongeherren. Langt bærer lyden av luren. Vår jarl trenger hjelp sørpå. Nå er det krig. Det kan du trygt tro. Og hirden vil at vi skal snu. La krigsrop ljome, ta rustningen på og hjelp din slekt som kriger i redsel. Du hører Roland nå er såret i sinnet. Kong Karl lot luren blåse i berget. Frankerne gjør seg klar til krig. Hele hæren stiger til hestene og gjennom fjellene og daler rir de fort for å nå frem til Roland mens han enda er i live. Da de kom frem var det for sent. Roland og hans hær lå døde på slagmarken omkring dem. Alle er triste, sinte og motløse. Kongen gir Gane den svikefulle til kjøkkenfolkets varetekt. Han kaller til seg mesterkokken og sier. Du må passe på han. Mannen er en tyv. Han forrådte meg og sitt fagre land. Kongen valgte ut 100 mann til å holde vakt. Først rev de av han hakeskjegget og munnskjegget. Han får 4 nedslag av hver mann. Deretter slår de han med stokk og stav. De legger en løkke rundt halsen hans og legger han i jern.